2010 og klasseringen i 2013. Velkommen til navn, Ronny Brenna! Det er deilig å høre den responsen du har her. Det er godt å være hjemme igjen. Veldig godt, veldig godt. Det er å komme hjem med solskinn og skutebrygga, jeg kan garantere det. Så det har vært veldig hyggelig i dag. Og smugger i, kan jeg merke. Ja, det er veldig bra. Vi må ta vare på sponsorene. Det er veldig hyggelig. Ronny, du har vært med på et eventyr, først her, men så i Skottland. Tre bøtter har du fått med deg på to år. Avslutter med å selge inn på en hel haug med unggutter og vinner 7-0. Det er deilig! Det var en perfekt avslutning du gjorde, det. Det var vært to fantastiske år. Tøft, veldig uvant. Og det føltes riktig når avgjørelsen var tatt at vi må gå videre. Og avslutter på Celtic Park på den måten, det var... Det var en sterk opplevelse. Gå videre. Hva deler hele drangen ut på det? Hva betyr det? Nei, det er å utvikle seg selv. Det er å ha det gøy, først og fremst. Det er det viktigste i livet. Det er å trives med det du driver med. Og så vi ser hva det er. Men akkurat nå så blir det mest å se døtrene mine mer og ta vare på familien. Du er liksom ikke ferdig som fotballtrener? Nei, det tror jeg ikke, faktisk. Forhåpentligvis ikke. Men å trene noe norsk lag, det skal vi ikke ha, bortsett fra her, da. Nei, det blir vanskelig. Du må se meg, jeg lover dette her. Men det er klart, han har fått smaken med å være utenland, så det har vært utrolig erfaring. Og når du først har fått erfaringen, så er det gøy å kunne fortsette. Men jeg vet jo aldri i fotball, eller i livet generelt, hva som skjer. Men det viktigste er, som jeg sier, å finne de rette tingene og trives med det du gjør med. Du, jeg vet du følger med på norsk fotball, jeg vet du følger med på Strømsgodset. Det er en viktig fotballkamp her ute i dag. Vi vil gjerne høre hvordan du analyserer dette over, da. Nei, altså, Godset på sitt beste slår hvem som helst i Norge, så det er ikke redd for det i det hele tatt. Det er bare å opp til seg selv, få det beste fram i seg selv, og på Berglis, spesielt nå sist mot Lillesand, var det jo nydelig å sitte og se på hva de gjorde for noe. Så hvis de får fram det de går i dag, så blir det vanskelig for Sarpsborg. Men vi mister 5 mann fra fjoråret, og så blir det jo en omstilling, og så leverer vi allerede i den 8. og 9. kamp testfotball. Jeg er litt imponert over BP, er det ikke det? Jeg elsker BP, så egentlig er det. Jeg sa det da jeg var vel her, det tror jeg faktisk han tok over. Han var, for det første så har han vært en viktig mann i det den tiden som jeg var i klubben. Han var, hvis jeg var stresset og lei meg og så videre, så, og visste ikke hva jeg skulle gjøre for noe, så kikket jeg bare BP og så sier han, altså dette er enkelt, Ronny, vi vinner uansett, det er bare å ta det laget som du mener er riktig, så det burde jeg tenke på. Så han har alltid vært rolig, og han er en del av den kulturen som har vært der hele veien, og han har et fantastisk trenerteam rundt seg, og så er det masse kontinuitet i trenergruppa, i spillergruppa også, og det blir forandringer, og da blir det litt opp og ned selvfølgelig, men at vi vil være topp 4 over flere år, det er jeg ganske sikker på hvis vi bare er tålmodige og jobber riktig. Det jeg hører folk sier, han sier vi. Klart jeg sier vi. Jeg har en liten stilling i markedsavdelingen, nei. Samme jobb. Det blir bra leder, du er en bra leder, så det kan være ganske greit, men det blir utfordrende for deg. Det vet jeg. Uansett, har du noen tips? Det blir 3-0 til da, i dag. 3-0. Yeah! Jeg elsker denne mannen. Tusen her nå, liksom. Kan du si et eller annet? At Ås har fortsatt godt øl, eller? Ja. Godt søtter jeg da, men.